video her på min kanal. I viser dere som har følt sett Alexander, og du har kommet til Alexanders liv sin YouTube-kanal. I dag tar jeg en ny vlogg, og det er en ny ukes vlogg. Hver uke så får jeg veldig lyst på vloggene mine, så tusen takk. Men som dere ser, jeg sitter på stolen da. Det er fordi jeg er på stolen da. Klokka er 15.04, flyttet sånn halv tre. Og hva gjorde vi det? Ja, så tok jeg bussen 40 på tre. Men nå tenkte jeg å lage meg litt iskaffe, for jeg trenger seriøst en iskaffe nå. Sånn seriøst, jeg trenger iskaffe nå. Så jeg bruker disse fra Nescafé Iced Coffee Fray. Det er bare vann eller melk da. Og så har jeg forstått at man kan ta så sjoko eller kakao og få det til å smake teaktig. Dere skjønner. Men i dag har vi samfunnsfagprøve. Jeg synes det gikk bra. Det er ferdig med den brevprøven som jeg gruer meg så lenge. Men vi skal lage iskaffe, og det skal jeg vise dere. Nå er jeg her, og jeg skal lage da iskaffe. Det er da Nescafé Iced Coffee. Dritgod. Jeg har prøvd den, og den er veldig god. Men det du trenger er det der. Jeg skal vise dere hva du trenger. Nå har jeg hentet det. Jeg kan vise hvordan de iskaffene klapser. Ikke klapser det, men som er i pose, ser du. Det er disse her. Det får du kjøpt på Matbude 8. Hvor mye har jeg igjen? Jeg er 3, så jeg må få kjøpt snart nye. Men i hvert fall en iskaffe. Og den iskaffen her er så god. Det er en latte. Men vi trenger kopp. Kanskje en sånn kopp kan vi ha. For, ja, altså det jeg gjør, det er å først ta opp iskaffe. Og så må jeg koke vannet. We are dreamers of the shore. Sånn ser det ut nå, men da hva du må gjøre er å ta en skje. Røre litt ut. Nå skal jeg ha rørt, og så tar jeg litt melk, bosmelk, og har kjatt at det er det beste melk, eller ikke norsk melk. Så det er jo perfekt. Jeg liker ikke den der kaffesmaken, så jeg tar da Oboi. Jeg tar, ja, basically Oboi, det har ikke smakt det, men ja, og hvis da tar det etterpå ut, for det så avslører det seg litt. Og så jeg har litt sånn søtt. Det ser veldig kukkig ut, men jeg synes det er veldig godt. Så da tar jeg noe sukkererter. Så får jeg litt sånn litt søtt. Du bestemmer om du vil ha honning, eller hvis honning, flytende honning. Det ser veldig ut som ut veldig som kakao, men det smaker litt kaffe, så så tar jeg lage meg Nutella med brødskiver, og jeg dekker brød, så... Eller vet du hva? Vi tar en sjokolade. Ikke iskaffe som jeg laget, fordi at den med kakao ble mye bedre, så hvis du liker ikke da den... Hvis du i hvert fall liker ikke den kaffesmaken som jeg. Eller på Starbucks, ja. På Starbucks, og den... Iskaffe fra Tina, og den iskaffe fra Starbucks er veldig god kaffe, men sånn vanlig så liker jeg. Og så har jeg redigert videoen jeg eksporterer på PC-en, og så eksporterer jeg den nå på YouTube. Det er sånn, ja, 45 minutter står det, og nå fyller jeg liksom infoboksen. Etterpå så skal jeg lage en thumbnail. Først fyller jeg infoboksen, så lager jeg en thumbnail. Klokka 17. Jeg vet hva, vi øver klokken 6, fordi jeg må få redigert også en ny video. Jeg føler at hver dag så blir jeg ferdig med video å redigere. Det er egentlig bra, fordi så etter det så skal jeg redigere en video som har gledet meg veldig i postet. Sånn filmen jeg forrige uke, men jeg har ikke fått tid til å redigere for en måte å prøve. Så... jeg skal poste den i hvert fall i dag, så den vloggen, det er en søndagsvlogg som jeg filmet i går, så jeg ble veldig fornøyd med den videoen. Den var det i 12 minutter. Så nå øver jeg til naturligvis prøve, og sånn som
Mens det så ser jeg på Trine sin flyteblad, slags presidentblad. Og så chatte jeg litt med Emilie Bikland her på YouTube, og jeg er YouTuber. Så, jeg skrev til henne at det siste var mange prøver, lekser, ikke så mange prøver, men veldig mye innleveringer. Ikke innlever, men veldig mye sånn. To prøver, og to prøver for meg. Det er mye. Jeg måtte mest prøver, lekser. Og jeg har så, og mens jeg vet ikke, så prøver jeg å jobbe med YouTube, prøver å få invitasjon til turval, og det har jeg ikke. Så jeg tenkte, jeg filmer videoen ikke alt for lenge, men den tenkte jeg regjere da, ikke da, men snart. Denne mandagsvloggen i en ungens vlogg, det vil si at nå kommer jeg på at jeg vlogger da heller da på helt i mandag til torsdag, det er fordi jeg står i vlogger hele helgen. Ja. Og jeg vil ikke ha 2 dagers vlogger, jeg vil ha 3 dagers vlogger da, hele helgen. Ja, da. Fordi jeg står på hytta på, jeg tror ikke jeg sa ikke det meste på hytta på lørdag. Ja, så det er det. I can be good or be not in. Så nå er det tirsdag, nå er klokka 16, eller 4, og jeg må egentlig ikke prøve i naturfag, jeg vet ikke hva i naturfag gjør, men jeg må jo litt mer til prøve da. 7, og forresten, jeg sa i går at jeg skal vlogge fra mandag til torsdag i går. Og det er fordi på fredag, lørdag og søndag, så er jeg på hytta, eller jeg drar på lørdag, men jeg skal, ja, jeg bare få en helgevlogg da. Og den da, helgevloggen kommer da i løpet av uka. Men nå så planer jeg å øve til prøve til klokken 6, 2 timer. Ish, jeg får prøve, ja. Eller veldig lenge nå, 2 timer, fordi I wish jeg trenger det. Så, ja. Så hvis, jeg vet ikke, men føler jeg, vi har ute prøve, så skal jeg vise outfitet. Nå så er jeg foran speilet mitt, og dette outfitet er ikke på smink på meg i dag. Det er fordi jeg hørte bedre til dere, men jeg orker ikke stå opp i dag. Ja. For jeg har på meg i dag er en gul stiftsjørelse fra Kube, som jeg har sett. Og en bukse, veldig fin bukse, og under den så har jeg en hvit t-skjorte. Altså en basically hvit t-skjorte. Så den gikk veldig godt. Men det er også å reagere litt også da etter prøven og sånt, for jeg må få litt sånn kanskje å få reagert en video etterpå. Jeg sier ikke noe. Ja. Så nå en del timer senere, ja, klokka er 9:50. Så jeg har strøv alltid alltid måtte øve til prøve, så jeg øvde litt etter han, jeg husker litt, ja, men jeg sa vel litt etterpå, så nå tenkte jeg, det er lenge siden jeg har vært så koset som jeg med en snap og litt sånne ting. Jeg dusjer klokka er 8, så jeg skal dusje, men vi snakkes nå, jeg føler for meg ut. Despite the loss, I'm over here, gotta get across. Whether you like it or not. Jeg vil si natta, for jeg håper du likte det. Tirsdag-vloggen, jeg vlogger ikke så i dag, men i morgen så skal jeg logge dere. I morgen vlogger jeg mer, og jeg vlogger da til torsdag, fordi hvis jeg begynner en hel del på fredag, så kommer vi ut snart. Vi starter nå. Og så har jeg regjert, men nå må jeg få det så rydde seg, ja. Og så er det da, i dag så er det 16. januar, og det er onsdag, så nå er klokka 15:08. Blir det egentlig å prøve, eller pygge litt. Men, jeg ser litt på YouTube-skjøret i dag, så nå er klokka, altså, ja, 15:09 nå. Og i dag har jeg, det var veldig chill dag i dag, sånn seriøst.
Du prøver så må jeg få litt ordnet på rommet, sånn at jeg var liksom bedre. Ja, så da tenkte jeg, jeg har jo klær, men det gjør vi til senere. Da tenkte jeg vi må rydde litt sånn senga, så dette blir sånn timelapse, en veldig fort, fort klipp som jeg rydder med, så jeg tror, ja. There is a moment meant for us, and now you may. Da er jeg på Coop Extra, så snakker jeg med klipp når jeg er på butikken. Hei, god morgen, nå er klokka 9.51, og jeg er på vei til bussen, ja, det er første dag. I dag har vi en siste prøve, og det er jeg veldig glad for. Jeg har ikke prøve i neste uke, så det er litt deilig. Ja, så nå er jeg på vei til bussen. Er det en del time jeg kommer? Så nå er det en del time jeg kommer hjem, jeg har fått redigert video. Og nå eksporterer jeg mot PC-en, ja, den jeg kan si den videoen, for den kommer ut da. Ja, jeg skal snart poste en ny video, det er da mine nytt og fortsetter. 2019, og denne videoen som blir eksporteret, som tar en time ish, den kommer da på fredag. Og så etter det, så har jeg gjort eksporteren på PC-en, så må jeg da regjere denne vloggen, for i løpet denne hele uka, så synes jeg den uka har gjort veldig fort. Jeg har ikke fått tid til å regjere vloggen. Først jeg måtte øve til to prøver. På mandag så hadde jeg en samfunnsfagprøve, og i dag så hadde vi en naturfagprøve, og det jeg er veldig glad at jeg er ferdig med de prøvene hele denne uka, for å ha, kan jeg jo, det er lenge siden jeg regjert på sånn, på ordentlig i land, fordi hele uka så måtte fokusere faktisk på skole. Jeg, egentlig hele uka så fokuserte jeg på skolen, ikke på YouTube eller regjering. Men nå så tenkte jeg se litt på noen YouTube-videoer. Jeg så at Nelly har lagt en ny under dyna del 2. Så den tenkte jeg å se på. Og vi snakker ikke sett på den, så skal jeg snakke om hvordan helgevloggen blir da. Hei hei! Så nå sitter jeg her. Så nå er jeg dusjet. Du ser, Irene er meg ikke fett. Hun er ikke så fett, jeg bare vått hår. Ja, klokka er sånn halvish, og jeg... Det er lenge siden jeg vlogget, egentlig. Jeg synes at denne uka, nesten hele uka, jeg har vlogget fra mandag til torsdag, det er fordi jeg må jo starte det er ukesvalg, men det er helgevlogget på en fredag, ikke på en lørdag. Men jeg står, ja, i morgen, så tar jeg starte en helgevlog, så... Jeg synes at denne uka har gjort dritt dårlig til å vlogge, synes jeg, og jeg synes at... Ja, jeg synes at jeg ikke vlogget så mye i de siste dagene, jeg bare snakket om vlogget, og jeg synes at jeg klager vlogget da. Fordi jeg... Det er fordi jeg hadde prøvd, jeg måtte bare fokusere på de prøvene da. I hvert fall naturfag. Men neste uke lover jeg det, eller når... Neste uke... Og jeg har ikke begynt å regge vloggen engang, og det er litt kjipt, for jeg må sikkert regge også vloggen i morgen, og det er uansett hva man gjør, og så sikkert på lørdag og sånn. Men jeg har sett videoen komme ut på søndag, så hvis det er noen video. Men jeg... Ja. Men snart så skal jeg lage en video der jeg snakker om lydene min og sånt, så hvis det er noen spørsmål om det, kommenter det under. Så ja, jeg tenkte hva som skjer i helga. Det som skjer i helga er egentlig at på i morgen skal jeg på kino med Amalie. Hvis jeg skal på først, så vil jeg ikke forklare hva vi skal gjøre. Jeg sier ikke detaljer, for jeg får det vite i snart i en helgevlogg, som kommer ut snart. Ja, løpet av uka. Og liksom, og på lørdag, så må jeg stoppe tidlig, så jeg må egentlig legge meg tid. Og stopp. Jeg vet ikke når jeg skal stoppe. Jeg får se. Ja, på lørdag så er jeg på hytta. Vi ser på ski. Og jeg kjøpte faktisk skier. Vi skulle kjøpe på Coop. Ekstra. Coop. De ski, men så hadde de ikke som jeg ville ha. Så dro vi da på XXL. De ski var
altfor dyre. Jeg kjøpte bare stortiske, og så gikk jeg på... Hva er det på? G-Max, eller jeg kjøpt G-Max? G-Sport? G-Sport eller noe sånt. G-Max. G-Max bare. Og så da kjøpte vi da ski, som... De måtte gjøre noe bare med skjermin og sånt. Og nå har jeg veldig... Nå er jeg ordentlig ski, altså. Jeg har ikke ræva ski. Og ja, på hytta da. Så jeg håper det blir veldig spennende vlogg, men jeg må avslutte vlogget først. Jeg synes, ja, jeg må reagere vlogget. Jeg tenkte, nå må jeg avslutte å reagere vlogget. Jeg kan ikke se noe på YouTube, jeg må reagere vlogget. Så jeg håper det blir til videoen, ta stort tommel opp. Abonner på kanalen, og hvis du vil ha mer vlogg på kanalen min, så er det abonner på kanalen min. Og abonner seg om, så har jeg en bjelle, og trykk på den, da får du varsel. Og hvis det er noen spørsmål om sykdommen min, så har jeg bare kommet til under kommentarfeltet og sånt. Ja, da snakkes vi i neste video. Bye!